Master i barnehagekunnskap på UiA har siden 2018 vært en ny mulighet for barnehagelærere til å fordype seg i feltet sitt. Vi har tatt en prat med to tidligere studenter som deler sine opplevelser av studietilbudet. Førskolelærer i 2006 og har jobbet som pedagogisk leder og som veileder og støttepedagog i norsk i 16 år. Og der har jeg jobbet i forskjellige kommunale barnehager i Kristiansandsbarnehagen. Og de siste da, altså fra høsten 2017, så begynte jeg på master i barnehagekunnskap og har tatt det på deltid ved siden av jobben som veileder og støttepedagog. Jeg heter Heidi. Jeg ble ferdig uteksaminert fra UiA våren 2014. Etter det så har jeg jobbet i Klokkesø barnehage. Så begynte jeg på masterstudiet som fra første kulle. Og gikk ut nå i vår. Tok det på deltid over 3 år. Jeg skrev om flerkulturelle barn i barnehagen, hvor jeg intervjuet 4 barnehagelærere og analyserte utifra en diskursanalyse hvilke diskurser som ble framtredende i de sine uttalelser. Og da var jeg vinklet mot disse her inkluderings- og ekskluderingsprosessene som kan pågå i barnehagens prioriteringer av pedagogisk praksis, av lekemateriell, og hvordan barnehagelærerne møter barn og foreldre i oppstart eller i hverdagspraksiser, i foreldresamtaler, og hvordan de tenker at barnehagen kan være nyttig for flerkulturelle barn i et framtidsperspektiv. I masteroppgaven så skrev jeg om barns tilgang på litteratur på småbarnsavdeling. Ja, det har vært med et spørsmål om hva som ikke var spennende. Fordi at når jeg har jobbet med dette feltet, jeg har jobbet i 4 år med flerkulturelle barn, og jeg har hatt en veldig sterk engasjement for hvordan barnehagen skal være en arena hvor alle skal kunne oppleve at de er relevante, og at det de har med seg inn i barnehagen er relevant for barnehagens praksis. Det har vært mitt engasjement i alle år. Og når jeg da jobbet med flerkulturelle barn, og da fokus spesielt, det var jo i den rollen som er spesielt fokus på språk, så var det jo fortsatt det engasjementet, men hva med de ulike erfaringene, hva med ressursene, hva med kompetansene? Og det å møte barnehagelærere som var så reflekterte og som hadde så mange gode tanker om hvordan de jobbet med flerkulturelle barn, var veldig interessant. Og så var det veldig interessant å sette seg litt på siden av det feltet man egentlig kjenner en del til, og på en måte tørre å stille seg litt åpen av at her skal jeg være den som lærer noe, og så gå inn i det materielle med det utgangspunktet, og ikke med det de får, altså du vil jo alltid være preget av forkunnskaper, men å legge det litt til side og være åpen for at jeg kan også lære noe i dette møtet med de barnehagelærerne, det var veldig spennende. Utenom selve prosessen å skrive masteroppgave, så var kanskje emnet som jeg likte best, og som jeg synes var mest spennende, det var mangfold og livsmestring. Det er kanskje noe av det som jeg sitter mest igjen med etterpå. Ja, det blir jo todelt for min del for det. Mens jeg tok masteren, så arbeidet jeg jo som veileder og støttepedagog. Og det masteren gjorde mens jeg jobbet i den stillingen, var at jeg fikk perspektiver på praksiser som jeg kunne stille spørsmål med på en annen måte. Hvor jeg kanskje tidligere gikk litt inn og sa, her ser jeg det er et eller annet barn som vandrer, hva kan vi gjøre med det? Men i lys av masterløpet da, så kunne jeg også stille noen spørsmål med hvordan er også det materielle, hvordan er rommene med på å gjøre at noen barn ikke klarer å finne roen? Hvordan er disse fellesskapene som oppstår eller ikke oppstår med på å gjøre? Så jeg kunne sette den litt sånn teoretisk overblikket og være med i faglige refleksjoner om praksis mer på et systemnivå enn et individnivå, samtidig som jeg har jo vært kritisk til mange ting i barnehage tidligere også, men fikk et mer faglig språk og en faglig tyngde
jeg visste mer hvor leter jeg etter de faglige refleksjon rundt det jeg stusser på. Hvor kan jeg finne det? Hva kan jeg lete etter? Hvordan vurderer jeg det jeg leser? Hvordan presenterer jeg det for andre? Og så har jeg jo nå endt opp da i en universitetslektorstilling, hvor jeg i aller høyeste grad får brukt det jeg har lært på masteren, og da det jeg har skrevet om i masteroppgaven. Nå jobber jeg som pedagogisk leder. Jeg går tilbake til den vanlige jobben min, og jeg føler jeg har en veldig stor fordel der med at jeg kan stille de kritiske spørsmålene til lederen min. Jeg kan være øvrig, vrang og vanskelig, sånn som jeg har lyst. Og det tenker jeg er en veldig fordel. Jeg anbefaler alle barnehagelærere å ta master i barnehagekunnskap. Fordi den gir både personlig utvikling, den gir faglig utvikling, den løfter opp perspektiver som vi kanskje ikke har tenkt over. Det er tatt for gitt i barnehagehverdagen, og så får du samtidig den faglige språk og den faglige tyngden til å kunne sette deg i en reflekterende posisjon. Altså, sånn som TRAS eller disse programmene som vi får i barnehagen, men hva gjør det for noe, og når kan vi bruke det, og når bør vi ikke bruke det, hvordan stiller vi oss til dette? Du får en innsikt i barnehage som jeg har opplevd at jeg har manglet, og sånn som den vurderingen om språkkartlegging som var oppe til høring nå i fjor, det må ha et faglig språk for å kunne si, ja, men dette her mener jeg ikke vi bør gjøre, fordi det tenker jeg som profesjon, så tenker jeg at barnehage trenger flere med master. Vi trenger at master også er en del av barnehagelærerutdanningen på like linje som det er i mange andre yrkesfelt. Jeg vil absolutt anbefale masteren til andre. Jeg har fått en del spørsmål fra andre barnehagelærere om, men hva skal du med den masteren? Hva er det du kan på en måte nå? Hvilken stilling får du? Og det er noe med det å skjønne at en gjør det jo for seg selv, men en gjør det også for kollegaene sine og barna, ikke minst. Så jeg vil absolutt anbefale masteren til flere. Det gir en liten sånn inspirasjon og litt ekstra giv til en selv. At jeg tenker at jo mer en kan, jo mer engasjert blir en. Og jo mer har en lyst å være med og bidra. Jeg husker at når jeg var ferdig med grunnutdanningen min, så tenkte jeg det at nå har jeg lært så mye. Og da ble jeg liksom bevisst på hvor mye som jeg ikke kan. Og da satt jeg vel igjen litt med den følelsen at tenk på alt jeg har lært. Og fremdeles må det jo være så utrolig mye som ikke jeg kan. Og nesten liksom panikkfølelse. Men, og det tenker jeg at denne utdanningen har nok gjort at nå har jeg et mye større sånn innblikk i barnehagen som organisasjon. Og hva som er med på å påvirke barnehagen, at det kanskje har gitt litt sånn ro. Nå vet jeg mye mer hva det handler om. Og så tenker jeg jo det at barna våre fortjener faktisk at vi også videreutdanner oss, at vi er med på, altså barnehagen er en del av utdanningsløpet, og det tenker jeg at barnehagelærere som er kompetente, det trenger de, det er viktig. Mm. Jeg tok jo utdanningen på deltid. Det tok det over 3 år, og det har fungert veldig greit for meg. Jeg fikk jo barn mens jeg studerte, og har klart å kombinere det fint ved siden av jobb og studier. Og vil absolutt anbefale det til flere hvis de har muligheten. Jeg tenker at dette her går ikke for meg, eller jeg har ikke muligheten det. Så tenker at du kan få det til hvis du vil. Så tenker jeg jo litt på det at det er ikke bare de studentene som går ut fra grunnutdanningen eller barnehagelæreren som tenker at jeg gikk ut med bare A og B for eksempel. Dette er noe for meg. Jeg tenker at det er for er jo de som er på midten. Altså en vanlig barnehagelærer som tenker at alle kan, tenker jeg. Ja. Musikk
Mer informasjon om studietilbudet finner du på uia.no/studier/barnehagekunnskap.